Så vi nå tilbake I Norge. Som dere sikkert ser, så vi ute og kjører allerede. Vi kom hjem I går. Vi kom hjem I går klokken 2, og så brukte vi resten av dagen på egentlig bare simtrente, tror jeg. Og jeg brukte tiden bare på liksom, for å få rydda ned rommet mitt og sånt. Eller for å rydda inn I rommet mitt. Og nå jeg på et jobb hos faderen min, Bea. Hun som driver det eventstyling-byrået. Det der jeg skal nå, og så skal Sim på trening. Ikke med en gang, men det I hvert fall planen nå, så ja. Så vi hjemme nå for spring break, for egentlig å jobbe. Det blir ikke særlig ferie på oss. Ja, det vel det eneste vi for å jobbe. Ja, og vet du hva, skal være helt ærlig, så begynner det å tære på oss psykisk, at vi liksom ikke har hatt noen pause. I hvert fall sånn, når vi kommer hjem til sommeren og sånt, og så jobber vi bare, og ja. Men vi kan heller liksom ikke gå foruten, fordi vi blakke. Så sånn det. Når vi jobber ræva oss her, kan vi gjøre det, basically. Det ikke jeg på ferie eller noe, men det litt trist, fordi når vi I London, så det skole. Bare skole, og da det også slitsomt, fordi det mye å tenke på. Men, ja. Det liksom litt sånn, jeg føler det egentlig den realiteten studenter har. Jeg vet ikke hvordan studenter I Norge har det, men det liksom når vi har sett på vår situasjon og tenkt liksom at vi drikker ikke, vi røyker ikke, snuser heller ikke, vi så vidt ut på byen og drikker sånne ting da, så blir vi litt sånn der, hvor er det folk til å få tak I meg fra? Men det I hvert fall det som skjer nå, og noe vi også har kommet for oss frem til at at alt I England har nå blitt så mye dyrere også. Fordi I fjor for eksempel så pleide vi å kjøpe vann, fordi man kan ikke drikke ut av, eller man kan jo det for så vidt, men jeg får veldig vondt I magen av det å drikke ut av springen, så vi har kjøpt et filter som dere sikkert har sett. Og så vi kjøper ikke vann lenger, men vi fortsatt liksom short når det kommer til penger. Og alt I London har egentlig blitt dyrere. Jeg merker også når vi handler inn mat, at alt bare vi får tak I så mye mindre enn det vi har pleid å få tak I før. Så ja, det I hvert fall vår lille update. Beklager for at jeg ikke har vært I videoen I det siste. Det har bare vært veldig mye på meg sånn psykisk, så jeg ikke villet være på kamera egentlig, for å være ærlig. Jeg håper at det blir bedre nå I ukene fremover, og at jeg får landet litt. Det har vært jævlig intenst med skole, faktisk. Men jeg snart ferdig med skole. Ja, det sånn. Etter, hva det bare to uker igjen nå, etter denne ferien? Jeg nå, ja, to uker nå, og så jeg ferie, og så jeg to uker igjen. Så sånn det. Skal vi holde en exhibition siste uke? Det blir gøy. Da tror jeg faktisk mange store fotografer kommer. Så jeg må velge ut det beste bildet. Men hvordan har dere det? Vi håper dere har det bra. Det har vært, eller siden vi kom I går, så har det vært skikkelig fint vær og Oslo faktisk. Ja, da ble vi her. Og det var det for så vidt også I England før vi dro. Så jeg håper dere har en fin dag I dag, og at dere litt ute, og får dere litt frisk luft, og gjør noe gøy.
Fuck. Hallå. Jeg er så trøtt faktisk. Jeg har ikke sovet så mye de siste to dagene. Så vi skal trene etterpå. Jeg og Ila skal trene etterpå. Det skal bli gøy. Jeg tror ikke jeg har trent med Ila her i Norge på så lenge. Jeg tror det siste vi trente sammen var... Jeg tror kanskje det var da vi dro til Fresh Fitness. Da var vi ikke engang sammen, vi bare holdt på liksom. Det var gøy. Det var i 2016 tror jeg. Og da var det året jeg dro til Italia for å spille basket. Jeg dro til Italia for å spille basket. Det var sykt. Det var gøy da. Jeg visste at jeg ikke skulle bli noen stor basketballspiller, men det var en opplevelse. Og så har jeg kamp i morgen. Jeg skal spille bad på kamp i morgen. Jeg er så sliten. Jeg vil sove. Jeg tror jeg tar en nap her. Før jeg drar videre for å kjøre pappa til tannlegen. Og så trene litt senere. Faen, det er jævla mye sol her. Det er varmt. Gæren. Det klager mye. Men ja, jeg skal bare sove. I 40 min, fordi da er jeg ferdig å lade. Det er det jeg gjør nå, jeg lader bilen. Og så er det all good in the hood. Faen, det er sykt fint vær i dag, faktisk. Jeg går bare med genser. Delikt. Veldig delikt. Godnatt. Så, vi er nå i bilen. Jeg vet ikke hva som har vlogget, men dere så i hvert fall at jeg styret og ordnet med blomster for jobben. Og det ble faktisk veldig fint. Hele oppsettet, men vi er i hvert fall nå på vei til trening og skal prøve. Har du trent her før? Jeg har trent her en gang. Det var en del her. Derfor har jeg ikke tenkt å dra dit nå, men vi kan dra dit. Åja, i hvert fall vi skal til... Hva har jeg klart å se nå? Evo på Lørnskog. Ja, vi skal til Evi på... Evi? Evi? Vi skal til Evo på Lørnskog og trene og se hvordan det er der. Jeg håper ikke det er så travelt, ass. Det er lørdag liksom, men det er fint vær. Jeg føler ikke at folk er inne og trener da. Nei, det aldri. Men det er fint sted da. Mange nytt ut. Mange nye utstyr. I hvert fall nyere enn det vi har i London. Ja, så vi ser frem til det. Og så ser vi om vi får filma. Jeg vet ikke hvordan det er å filme det. Vi finner ut av det. Vi er i hvert fall på vei dit nå. P-workout. Med litt drikk på siden. Hvorfor skal du drikke? Åja, du sipper jo faen meg ikke. Nei, jeg chugger. Jeg føler hele kroppen skal riste. 1,40 kr per 30 minutter. Det var dyrt. La oss dra et annet sted. Vi lever ikke det livet. Vi lever ikke det livet. Dessverre. Det er jo greit at hun sitter sånn. Hvem sa du ikke gjør det? Litt mener jeg gjør så vondt nå. Eller hvor mye koster du under det? Vi tar det bare på grusplassen. Jeg tror det er gratis parkering opp til 2 timer her, altså. Inni der? Ja, i parkeringshus. Hvor er det der? Jeg har i hvert fall løst på nettsiden deres. Det kameraet er jævlig skitent. Mot AV, det er det pjennom jeg gjør, altså. Noen parkerer jo overfor meg, liksom. Jeg vet ikke, da. Åh, fløkken min dør, da. Hvorfor parkerer du ikke nærmere der eller noe? Vi må ut her rundt det. Du må ikke gå på her? Nei, det er en hatmygg. Ja. Gøy.
So we are now done. So pregnant. I'm really good. Det har vært slitsomt, ass. Ja, det var det. Og jeg sier til Sim at det... Hva heter det? Det heter Gravity. Gravity? Det heter Gravity. Det Gravity på norsk. Hva Gravity på norsk? Oi, det der. Gravidit... Nei, det ikke gravidit. Graviditet. Hva faen graviditet? Gravity? Hva det på norsk? Vekt. Hva faen, jeg kan ikke det. Jeg vet ikke. Gravity på norsk Gravity. Det er... Bølge, ikke det? Bølge? Det har jeg hørt ikke. Det er... Gravity er... Jeg lurer på hvordan det smaker, ass. Gravity er... Hva faen er det? Gravity... Hva faen er Gravity? Fy faen, vi kommer til å være ferdig med disse her før vi ser alt med hva det blir. Nei, ikke søkt opp. For jeg trodde det skulle søkt opp. Gravity er... Oi, den er oransje. Det er jo orange, da. Gravity... Hva faen er Gravity? Hva kjøres det, ass? Ikke da? Tuller... Jeg vet hva det er, ass. Jeg har gitt opp. Jeg kommer ikke på ordet. Det er sikkert noen sånne her... Er ikke det også noe med sånn grab et eller annet? Nei, det er ikke det. Eller er det det? Gravitet? Det er ikke gravitet? Nei, det er ikke det. Skal du skaffe deg sånn her, da? Nei, jeg liker å riste den. Jeg føler meg kul. Vi har brukt i hvert fall 3 minutter på det her nå. Ja. Skal vi søke opp? Nei. Gravity er... Gravity. Hva faen er det på norsk? Vekt. Hva faen er det ikke vekt? Det er... Burde kjappe oss, vi betaler for parkeringen. Åja, faen. Gravity. Spell gravity. Men jeg skal bare tildøde den automaten. Gravity. Det er gravity. Er det god? Jeg tror det. Du tror det? Gravity er... At du gidder å kjøre mellom disse søylene. Hvorfor ikke? Hvorfor bare kjører du ikke rundt? Hvorfor ikke snør? Jeg vedder på at det der er den heisen som går der hvor vi tok den fra. Jævlig. Ja, det kan godt være. Finn ut hva gravity er. Skal jeg liksom søke det opp? Skal jeg søke det opp? Excuse me, sir. You just do not slam the fucking door on me. Skal jeg søke det opp? Er du klar for å høre? Ja. Gravity på norsk er... Hva var det vi prøvde å si? Graviditet. Gravitet. Gravitasjon. Gravitasjon, faen. Det er noe faenskap. Ja, men hvorfor heter du ikke gravitation da? Man kan si gravitation. Ok, men vi er nå ferdig på trening. Og det var helt revva. Hva var det jeg prøvde å si egentlig? Det var deilig, hva mener du? Det var ikke deilig, alt var tyngre. Det er tyngre gravity pool her i Norge enn det der i England. Det var det du skulle si. Ja. Det var det du snakket om. At det, jeg vet ikke hvorfor, ass, men alt, jeg vet ikke, alt føltes tyngre i dag. Men kanskje fordi vi også er slik. Så ja, nå er planen at vi skal hjem. Jeg skal sove, ass. Så skal han hente søstra si senere i kveld. Og jeg skal også sove. Hva skal vi gjøre med denne vloggen? Hvem skal redigere sin? Kan ikke du redigere? Nei, fordi du har harddisken. Jeg kan gi deg harddisken, ja. Nei, fordi det blir omvei. Du må kjøre frem og tilbake og sånn. Ja, så jeg foreslår at du redigerer. Hva? I morgen? Vi skal laste opp i morgen. Ja. Klokka på den? Ja, 8. Ok. Så da skal jeg redigere video i morgen. Kanskje begynne på den i kveld. Pass på. Jeg tenker også å begynne å se på nye oppgaven min. Det er nytt. Eller kanskje ikke. Å, man kan se! Du ser om fakta. Jeg tør ikke å åpne min. Hvorfor ikke? Plutselig spruter det overalt. Kloppa. Gravitasjon bare tar den med seg. Se på...
beautiful, isn't it? It's quite beautiful, actually. It's all in Morna. Where I am, man, chilling. It's from the air, wasn't it? I don't know. Tomorrow I'm going to go to the air. Fan, I'm going to go to the air. Det var ikke vanskelig å prøve. Det var ikke vanskelig å overtale det akkurat. Se, det samme farge som den her. La meg vise dere himmelen. Idyllisk. Norge på sitt beste. It's quite beautiful, actually. Det var vår fine vlogg I dag. Litt som all over the place som vanlig, og bare være litt overalt, og bare snakke mye rart, og klage litt på verden, og klage litt på jobb, og klage litt på ikke ha ferie, og eller hva, klage på trening. Men heldigvis, hvorfor vi trener på EO, fordi vi trener gratis. Vi trener 3 måneder gratis, selv om vi bare her 1 måned. Aldrin er medlemskapet. Så skal Aldrin det før vi må ha, hva heter det, oppsikkelsestida. Ja. På 1 måned. Så når vi avslutter, så trenger vi ikke å betale noe. Til alle studenter her ute. Hassle, hassle. Se etter sånne, for det mange sånne rabatter og sånt. Eller sånne her kampanjer siden covid har sluttet, så å si. Ikke helt borte, men... It's kinda borte, ikke sant? Ja, så vi trener gratis nå, og det hjelper veldig på lommeboka. Og jeg håper dere har hatt en kjempefin dag. Vi har vært litt overalt, og det har vært litt koselig. Det har vært fint vær I dag, faktisk. Så jeg håper når du ser den her I morgen, eller nå, når du ser den her nå, og du var ute I går, med mindre det var fint vær I dag også. Hva det du prøver å si? At jeg håper de har en fin vær. Fin vær? Fin vær, ja. Jeg håper de har en fin dag. Har hatt en fin dag. Og vi har hatt en chilleren dag. Ja. Tusen takk for at du alltid ser på. Tusen takk for at du støtter oss. Og gir oss glede. Så håper vi at dere får det bra. Hvis du ikke har gjort det nå, så det bare å subscribe. Lik videoen hvis du liker. Som jeg håper du gjør. Og trykk på bjellen sånn at du ikke misser når vi legger ut. Som hver søndag. Ja. Og da, mest sannsynlig opp til tida. Ja. På kvelden, ikke sant? Ja, fordi vi litt trege med å redigere. This very. Det det ditt ord å si, ja, Eli. Så jeg håper virkelig dere liker denne vloggen, selv om den var litt all over the place. Og ja, as always, så håper jeg dere... Egentlig kommenter under hva vi burde si, for vi har pleid å si stay safe and healthy, men det høres ikke så bra ut på norsk om jeg sier vær trygge og friske. Så ja, uansett, så vi glad I dere. Og takk for at dere ser på, om du har kommet såpass langt. Jeg synes vi liker videoen. Og så ses vi neste uke. Ha det!